Hei og velkommen til en ny klasserial video der jeg tester deres dekk, og i dag så tester dekket til Celine. Og det dekket består av Vakyr, Barberer, Inferno-tårn, Forgridder og Trollmann er den skal hette, og Ildånder, Laker, og det siste har ikke hun skrevet, og derfor har jeg da valgt en pil. Så la oss hoppe inn i kampen, og så ser vi hvordan det går. Jeg begynner med lykke til, som jeg alltid pleier å gjøre. Og dette her er en helt uvant... Ja, det er helt uvant for meg å spille det her. Tenk at vi bare kjører Inferno-tårn der. Fordi... ja. La oss bare sette den der. Har ikke noe anelse hvordan den her er. Håper så skal den være ganske sterk. Åja, den minapekka tok den ut med en gang. Men den er greit, den dør. Ok, la oss bare ta og bare spare opp litt poeng, fordi jeg må... Han har veldig sånn rstek. Ok, kjører den der. Så kjører vi den med sammen der. Så tror jeg vi bare kjører ut de der, fordi da kan de bare hoppe og ta damage. Baby Dragon, ja. Dette her kan gjøre veldig vondt for meg, hvis jeg da så klart ikke klarer å ta ned Baby Dragon der. Og Baby Dragon gjør veldig vondt. Klarer vi bare å få litt damage på de der? Det gjorde vi. Det er greit, da har vi fått ned Baby Dragon. Han kjører sannsynligvis såkalt en spawning deck. Det virker som at han gjør det. Fordi... han har veldig mye sånne små ting som spawner opp. Men, men. Min Inferno-tårn går sannsynlig snart ned. Han har veldig mye som kommer nå, så nå må jeg bare bruke litt Vakyr for å få litt special damage. Og så tenkte vi å kjøre de der for de og få bort litt ting i tang. Slik. Skal vi se. Hvor lenge klarer jeg å overleve? Det er spørsmålet. Jeg har veldig lyst til å... spåne ting så fort som mulig. Nå spåner jeg opp med veldig mye der. Ok. Mine pekka. Dette blir bare en utstik. Og... la oss sette det i bakgrunnen. Åpenvis så går det greit nå. Vi setter ut der. Og gjør den litt mer damage. Hoggrid... ah, Baby Dragon. Det er ikke jeg så veldig glad i. Men, ok. Det om vi klarer å bare få... nei, det klarte vi ikke. Da går i hvert fall babydragen ned der, i hvert fall. Og hvis vi bare setter ut... dæven, han har veldig mye ting og tang, altså. Ok, de går i hvert fall ned, de der. Setter vi bare ut en Inferno Tower, fordi... jeg vil gjerne få ned ting. Det blir da kanskje uavgjort, vi får se. Jeg klarer i hvert fall å defende den ganske greit. Nå har jeg ingenting som kan ta ut det Baby Dragon, noe som er veldig kjedelig. Og det er greit nok det. La oss bare ta og sette ut det der så fort som mulig. Fordi jeg må defende dette her. Han har virkelig rush-deck. Altså, dette her er så rush-deck at det er mulig. La oss bare sette ut den. Det er 30 sekunder igjen av, ja, av kampen for å bare slette litt ut ting. Jeg må bare rushe ut alt jeg kan her, fordi... ja, der kommer Baby Dragon. Noe som ikke er så veldig bra igjen. Det kan være at jeg taper denne runden her. Fordi den Baby Dragon er ekstremt kraftig. 20 sekunder. Klare å defende i 20 sekunder. 4 sekunder. 3, 2, 1. Yes! Wow! Det var veldig nærme at jeg tappte. Da har jeg kommet til neste dekk, som er Jon ZX sin, som består av musketer, piler, kjempe, trollmann, vilserytter, ildånder og vakyr. Nok en gang så mangler det en her, så derfor har jeg valgt bueskytter. Dekket består jo av 8, mens de jeg har fått er 7. Det kan være at jeg har sett feil, men la oss hoppe inn i kappen. Lykke til igjen!
Ok, hva begynner vi med her? Her så har ikke jeg så veldig mye ting jeg kan begynne med. Enn å egentlig bare gjøre slik. Og så troller man bak, vet du. Hadde han også sånn der greie. Backaboom. Det var virkelig splash damage den der. Jeg må så klart få levelet opp den litt. Jeg er litt usikker hva jeg gjør nå. Da vil ta en vildsvinrytt. Nei, det gjør vi ikke. Nå får du komme han med en kjempe. Da tenker jeg at jeg tar og kjører på her. Den der var ganske kraftig, men den er nede. Kom igjen nå, få ned den der da. Den er i 5, der kommer heksen. Heksen er greit nok det. Den går ned der, så hvis vi bare gjør slik. Og slik. Da håpeligvis så går den ned. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjorde på den måten der, men... jeg skulle egentlig gjort det på måten, men kjempen kom hvertfall fram. Jeg får jo litt damage på venstre tårn. Sånn er det positivt. Her kommer det en ridder, er det den heter? Jeg tror det kalles en ridder. Men... vi får bare gjøre sånn. Å nei. Den der går ned. Ok. Det er greit. Jeg la han få litt damage på venstre side av min der. Ok, vakyr setter vi ut der. Tenker at vi også bare setter ut en villsvinrytter. Sånn at jeg forhåpentligvis får litt damage på venstretårn igjen. Han har spydnisser. Klarer jeg å få ned venstretårn? Det gjorde jeg. Det er bra. Tenker at vi bare gjør slik. Og så gjør vi sånn. Og sånn. Bare få litt aggro fra der. Klarer vi å tenke bra nå, eller tenkte jeg feil nå? Vakyr, nå har han veldig mye opp og går her. Men sånn er det. Der kom også den der. Skal vi da ta og sette ut kjempe. Vurderer og da gjøre slik. Slik. Kan vi ta og... og fokusere på litt der. Da får han jeg litt damage på høyre side. Selv om jeg har vunnet kampen og... åh! Det var det! Da får jeg også en gatteskiste forhåpentligvis. Sølvskiste og 29 trophy. Det er nice, det er bra. Og jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tomme opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan teste ut. Og snakkes vi til en ny video. Ha det bra.